Ja, president, det jeg synes har vært mest interessant i denne debatten er hvor mange som har glemt det de har selv predikert, nemlig at vi skal ha mindre skatt på arbeid, mindre skatt på bedrifter og mer på forbruk. Selv oppegående ledere i ulike aviser har visst glemt denne forutsetningen. De har alle vært enige om. Og hvis dette er starten på en debatt knyttet til hva Grønn skattekommisjon kan gi oss av innspill, så skal det jo bli mange adjektivbruk fremover, som jeg skjønner NHO har gjort seg til ekspert på. Men statsministeren kommer jo fra Paris. Hvilket inntrykk hadde statsministeren der av hvordan man internasjonalt tenker knyttet til skatt på arbeid kontra skatt på forbruk? Statsminister Erna Solberg. President, forhandlingen i Paris er jo ikke kommet på det planen at jeg tror man er så opptatt av eller kommer så langt ned på denne runden i virkemidler. Det viktigste man nok jobber med i forhold til det er å ikke subsidiere miljøskadelig adferd. Vi har jo nå hatt en rekke land som har gått i front av utviklingsland på å fjerne subsidiene man har på fossilt brennstoff. Det er tøffe tak. Den indonesiske presidenten sa det at ja, han hadde gjort det i fjor, meningsmålingen hans gikk sånn. Det går rett inn i det, men det er godt bevist at dette ikke er et godt fattigdomstiltak, for det er de høyere inntektsgruppene, mellominntektsgruppene, som bruker mest av dette også i utviklingsland. Så jeg tror hovedfokuset på en måte knyttet til stimulanser og pengebruk ligger der. Ellers så er det jo et intenst arbeid, og som jeg mener det er positiv fremgang på å få en avtale som fastsetter tydelige nasjonale mål for de enkelte landene som de har levert, men også mekanismer for å skjerpe det. Men det er 14 spennende dager for klima, det som skjer i Paris.